da søstre mi og jeg var små, så designet hun alltid noen klær, og så hadde jeg meg som en sånn der utstillingsdokke som holdt på å stikke i, og for hun draperte stoffer rundt kroppen min, og så stakk av meg med nåler. Og som voksne så gjorde jeg akkurat det samme. Men på et tidspunkt så stoppet hun med det også.